Du, Hallgeir, det der forslaget til Rune Gerhardsen om å lage et garantiinstitutt for å få produksjon av elbiler i Norge. Hva synes du om det? Ja, jeg synes jo det er bra at Arbeiderpartiet melder seg på miljøsaken også. De er jo ikke akkurat flinkest på den. Men Rune er jo det. Rune har nå kommet med et godt forslag, synes jeg, som jeg synes at for eksempel forskningsministeren kan få nærmere på i forhold til Innovasjon Norge og for å få opp elbilproduksjonen i Norge og andre plasser ved å lage et system som gjør at produsenten er sikker på at den får kjøpe, og kjøperen er sikker på at den får bil, og at det går opp til slutt. Så jeg vil vel ta en runde med Tora Aasland, forskningsministeren, og diskutere denne saken med henne, og hvorvidt vi kan få til noe sånt i Norge nå når vi har både en klimakrise og en finanskrise, der vi kan få en produksjon som på en måte gjør noe med begge deler. Det er jo interessant å plassere noen i Innovasjon Norge, for det har jo med innovasjon å gjøre. Dette er jo noe nytt. Og det er jo ganske gøy da, å se det at de faktisk klarer i Oslo, på denne bitte lille elbilfabrikken, å utvikle noe sånt. Riktig nok i samarbeid med Portugal da, men de tenker jo produksjonen i Norge. Men skal det bli stort volym, så trenger det et eller annet finansielt grep. Ja, jeg ser det. Jeg synes jo det er trist at den må reise til Portugal for å skaffe seg investorer på dette området. For her burde vi jo være store selv. Og staten er jo av og til ivrige til å være eier. For SVs en del så burde staten være enda ivrigere til å eie viktige ting. Og dette er jo ting for fremtiden. Så jeg synes jo at her må vi inn og se på om vi kan finne noen redskap. Kanskje også på eierskapssiden, men spesielt for å få opp produksjon av fremtidsrettet elbiler i Norge. Jeg synes Obama er jo kommet med en voldsom pakke når det gjelder elektriske kjøretøy. De gir både tilskudd til noen som vil etablere produksjon, svære bestillinger på kjøretøy, subsidier eller kontantstøtte på kjøretøyene. Så det er liksom full pakke, det er full forskjell fra busstiden. Men man har jo ingenting av dette her i Norge. Nei, det er riktig. Og det er vel en av de tingene som jeg selv mener vi har vært dårlige på nå når vi har en finans- og en klimakrise. Nettopp for å få i gang produksjon av ting som kan motvirke begge deler. Og i forhold til høyre siden sitt forslag om ragpant for alle biler, liksom, og tilskudd og ekstra penger for det, det synes jeg er lite målrettet. Altså, hvis vi kunne målrette det mot en eller annen, altså, sier du leverte en gammel bensinbil og kjøpte deg en elbil, så at du fikk reduksjon i prisen på den, eller andre ting som kunne stimulere både produksjon, men også kjøp av elbiler, det synes jeg er veldig bra. Og du ønsker at flere folk skal gå med kjeledress og hjelm og lage elektriske kjøretøy i Norge? Ja, det er absolutt klart. Det er det som er fremtiden. Selv sagt er jeg opptatt av at folk skal ta tog og bussen og sånne ting, noen som tar flere folk. Men vi trenger jo også biler i Norge, og da er produksjon av elbiler og folk til å kjøpe det og stimulere til det gjennom avgiftssystemer og tilskuddssystemer. Det er noe som er interessant i forhold til dette, ikke minst i forhold til høyresiden i forslag om at alle biler skal få valgpant. La oss få noe som gjør at elbilen blir prioritert og også økonomisk. Så, Rune G har altså støtte for Hallgeir Langeland. Det stemmer. Som sagt, jeg håper at Arbeiderpartiet hører mer på Rune G og på SV, sånn at de velge miljøvennlige løsninger for fremtiden. Foreløpig så har jeg flertall i SV for det, men Rune har ikke det alltid i Arbeiderpartiet. Veldig kult. Veldig bra.